hadde ljud og dyr. Ja, der, der sitter lava opp så mye. Ja, det du tror. På hele startplaten. Her har vi gått med Jørgen Siversen. Ja, stilt av. Og Jørgen Siversen. Så det Ivro Johansen, ikke så bra start, ligger inne der etter de 2.45, og så det YouTube, Hinterberg og Nico Andersen. Og Nico Andersen Jesse går I alternativet. Det dritt mye sønt. Han skal få seg en folk. Det ikke mye plass. Det Andersen, Marimo. Tøft igjennom der borte, og kommer frem til Sia Siversen, ja du, han gjør vel ikke noe dumt der, for da visste du at han hadde det. Ja, da tok Marimo dette her. Det Marimo de gir.